den er jo hovedsaken her. Ja, det var jo godt her. Så det var, det var liksom sånn. Skal du spille? Hvor langt du får skole på det bedre. Moving.
Her på hjemme. Ja, det forskjellig det. Han var stort sett full da han drøpet. Ja, du kan gå inn. Sikkert du tar noen mennesker da, annet enn mannen din. Sånn, da det bedre kjære at han vil spise kaffe. Takk. Det en elefant. Det har sikkert kostet 30 000 her. Og så selger jeg for 50 000 og 20 000 og sånt. Det forferdelig mye arbeid. Og teknikk. Mm-hmm. Den jo laget... Det jo manuel. Du kan jo lage det på factory.